Ja, Kristin, du må fortelle litt grann. Du er jo på du er jo født her på Birkeland, du ikke det? Nei, jeg er født i Kristiansand. Kristiansand? Ja, så jeg også er halvt Vendøl. Det må jeg få sagt. Halvt Vendøl og halvt Kristiansand også. Men jeg flyttet til Birkeland da jeg var 19. Jeg gifte meg og fikk unger der oppe. Hva skal jeg si? Altså, hele livet mitt har egentlig vært... Ja, det har ikke vært noe bra. Ikke det hele tatt, egentlig. Det har ikke vært noe liv. Det har ikke vært noe... Det var ikke sånn jeg trodde det å leve skulle være. Det skjønte jeg ikke før for 6 år siden. 7 snart. Da skjønte jeg at, oi, ja, det var sånn det skal være. Det er dette som er å leve, ja. Det er liksom... Da hadde jeg levd 46 år... bare på eksistensnivå, vil jeg si, egentlig. Jeg gjorde jo det som alle andre fikk. Jeg fikk kjæreste, gifte meg, jeg fikk unger, og hadde jobb, og mann og barn og hus på landet hadde, og det var liksom, fungerte veldig greit, egentlig sånn, sånn udad. Men det var jo aldri noe... Men jeg jakte jo bare. Det var alltid etter noe mer. Enten etter, så måtte man ha mer jobb, og så måtte man ha mer ting, og så skulle man ha større hus, og så skulle man ha... Men så fikk jeg liksom ikke noe... fred etter han hadde skaffet det. Det var ikke noe. Men fikk det, og så var det ikke noe mer. Så var det på leiling etter noe nytt nå. Jeg tenker på hjemme der, når du hadde noe, du gjemte litt i skabene. Oi, jeg hadde et hjørneskab på Svaland. Et hjørneskab på Svaland, med sånn trygg kartonger med vin. Og det gikk det mye, altså. Det gikk fryktelig mye. Men det gikk så mye at jeg, når man begynner å tenke at jeg, ja, nei, de drikker jo mer. De drikker jo mer. Ja, for de drikker ikke så mye, for de drikker mer. Da er det noe galt for færre. Og det gikk mange liter. På slutten gikk det mange liter, altså. Familien skjønte ikke så mye, eller? Nei, altså, de må jo ha skjønt noe, men de sa ingenting. Det var ingen som sa noe. Og så lenge ingen sier noe til en rusmisbruker, om det er alkoholiker eller om det er, så eksisterer det ikke. Sånn er det, så enkelt er det. Så... jeg har jo hatt en historie med både alkohol og narkotika, men det var lettere å være narkoman enn å være alkoholiker. For den skjulte biten, den skammen som en offyr med. Den skammen en satt med når en drakk og måtte skjule det. For det, altså det er lov å drikke, det er det. Men ikke så mye. Så da måtte en drikke litt synlig, og så gjemme resten. Og det gikk jo over alt. Det gikk selvfølgelig økonomi, og det gikk jo over... Ja, på slutten gikk det jo over unger, og jeg... Ja, det er vondt å tenke på at det går utover oss og barna. Men det står jo nå i Lukas evangelium, kapittel 15, så står det om en mann som kom til seg selv. Ja. Jeg hadde et lite øyeblikk av å komme til meg selv, tror jeg. Og jeg, i den perioden, da hadde jeg begynt å lukte litt på andre rusmidler. Og da vet jeg at jeg tenkte, nei, jeg er ikke noen god mor lenger. Så altså det ble mye med dette med barnevernet, men jeg snakket med barnevernet og sa at jeg orker, jeg må ha hjelp. Jeg kan ikke dette. Så det som skjedde, og hvordan de håndterte det og sånn, den var ikke grei. Men ungene kom vekk, og jeg brukte de siste kreftene meg på å få møte med barnevernet og bestemme hvor de skulle være hen. Og da, etter det, så var det bare flatpedal. Ja, da var det ikke, da hadde ikke noe hemming, og da var ungene trygge, og da var det slutt på skammen. Jeg skulle skjule en dritt, tenkte jeg, nei, da skal jeg bare, da, og de kan kalle meg akkurat hva de vil, men da bare fløy det flade, altså det var, og da røy det 9 år, som jeg kanskje husker etter, til sammen. Og så kom jeg til et punkt igjen, som jeg sa at, hjelp meg, da var jeg i Grimstad, da bodde jeg 4 år, hjelp meg, sa jeg til en ruskonsulent der, fantastisk dame, så en miljøarbeider som jobber på Ekelund der oppe, de to hjalp meg, jeg må vekk. Og da tok det 14 dager, da hadde jeg plass på Varna, på evangeliesenteret på Varna. Og når jeg kom inn der, jeg kjørte inn med bilen, det har kjent jeg, og når jeg kom hjem, da var jeg kom hjem, altså. Og etter det, rus, nei, det frister meg, ingen kan ikke skjønne, vet du, at den heier vekk alle de årene på den dritten, det er helt ufattelig. Men det viktigste er at Jesus bor i hjertet mitt, ungene har jeg rundt meg, jeg har fått barn som jeg får lov til å være bestemor for,
Og alt det bare Jesus, altså. Det bare Jesus. Jeg gjorde ingenting rett. Ingenting gjorde rett. Men det eneste rette jeg gjorde, det var å snakke med barnevern, tror jeg. For at de skulle ta vare på ungene den tiden. Så jeg har vært ærlig med ungene i ettertid og sagt hvorfor jeg gjorde det. Og de er tilgitt med. Så nå jeg mamma igjen. Så vi dunder. Ja, det er deilig. Det er veldig deilig. Det er godt, nå er det godt å leve. Det er kjempedeilig å leve. Ja. Det er det. Så, Hvordan møtte du Jesus? Altså egentlig så ble, tok jeg imot Jesus når jeg var 15-16. Da hadde jeg jo begynt å smage litt på hasj da, og alkohol, og da besøkte vi en som hadde stoff, eller hadde hasj, så røyte hasj og leste Bibel, og han spurte om jeg ikke ville bli kristen. Jo da, sa jeg, det ville. Så jeg leste frelsesbønn, og så gikk jeg ut derifra, sa til en venninne at nå er jeg kristen, og that's it, så glemte jeg resten. Så var det liksom ikke noe mer. Men jeg kom til Varna, så kjente jeg at jeg var hjemme. Så han har, altså det har vært noe der hele veien, og jeg fløy i 3 måneder. Jeg ba, Jesus, du må la meg få lov til å lande, for jeg var så høy, du. Jeg var, ja, det er helt utrolig. Jeg var bare sånn. Det var bare smil, og jeg pratet på ut og innpust, og i det hele tatt, det var... Men det var godt. Det var så godt. Det var... Det er ubeskrivelig, og så kjente jeg, kjære Gud, dette livet, altså. Og så mange som går rundt hele livet uten å få smake på noen ting av det, det er helt ubeskrivelig. Så det er godt. Evangeliesenter, hva har det betytt for deg? Etter Jesus har det betytt alt. Det leder meg til Jesus på et vis. Og der har jeg fått lov til å... Jeg tog på bibelskole først og lærte... Altså, leste i Bibelen, ble madet med Guds ord. Og den tryggheten vi hadde med samlinger og morgen og kveld, og en haug av møter hadde vi. Alt som kunne komme av møter var med på, møteserier, og det var bare... Så var jeg et år i Nord-Norge, der jeg også har jobbet et år nå i Evangelsenteret, for å gi litt igjen til dem på et vis. Det er godt å gi litt igjen. Men de har betydet vanvittig mye for meg, så de vil alltid ha en plass i hjertet mitt. Det er veldig... Men nå er du klar for nye oppgaver? Ja, nå er jeg klar. Jeg vet ikke helt hva det blir til. Men, spennende. Ja, det er spennende. Ja. Det er sluttet der oppe nå. I oktober, da, sa jeg fra at det da. Nå er det noe her. Jeg må nette familien min først og fremst, og så er det noe. Gud vil noe, men jeg vet ikke hva. Men jeg er overalt. Han kan bare... Du vil vandre for han? Ja. Ingen andre for meg. Nei, det er helt sikkert. Det er. Så han får bare vise meg veien, så går det han forteller meg. Jeg tenker på, det sitter kanskje noen her som sliter med et rusproblem. Hva vil du si til de? Ikke, altså, snakk med noen. Snakk med noen om det, sier det til noen. Ikke skjul det. Ikke gjør noen ting i det skjulte. Bare vær helt åpen og ærlig. Det er ærlig greie. Vi er avhengig av noe alle sammen. Om det er mobil, eller om det er porno, om det er sukker, om det er stoff, eller det spiller ingen. Altså, vi er alle, de aller fleste er avhengig av noe. Så snakk med noen om det. Kom deg ut, for dette, det er det er ikke noe liv i det hele tatt, det er bare død. Det er død i det. Hvor viktig er det å ta et oppgjør? Det betyr alt. En må altså ta oppgjør med det gamle livet, legge det helt bak, og så være helt bondærlig. Ikke hele livet mitt ligger ute til, altså, jeg skjuler ikke noen ting lenger. Hvis folk spør meg, så får de et ærlig svar. Hvis ikke de tåler et ærlig svar, så må de la være å spørre, tenker jeg. Så langt er det gått. For dette vil ikke holde noen ting skjult lenger. Ingenting. Da kommer djevelen inn med en gang. Ja. Så å ta opp igjen med det gamle livet, ja. Fantastisk. Har du en hilsen til de som sitter her i salen? Ja, hvis det er noen som ikke er frelst enda, så vet jeg hva de må gjøre. Det er ikke tvil om. Det er Jesus som er, han er livet. Han er alt. Han er det som betyr noe. Så da må du bare komme opp her og så snakke med Jørgen og så ta i vod. Si ja. Og ellers er det fellesskapet så viktig. Og ikke si det alene. Ikke la ensomheten ta overhånd. Det er farlig, for da kommer rusen snigeren sin veldig ofte. Eller psykiske problemer og alt sånt. At holde seg til et fellesskap, det er så viktig. Altså. Det er kjempeviktig. Vær glad i hverandre, vær snill med hverandre. Ja, hjelp det dere kan hjelpe. Vi må alle gjøre en liten ting, så blir verden som er bedre å leve i.
Hjertelig takk skal du ha, Kristin. Gi meg en god applaus.